Hei og velkommen til Learn og podcastserien som vi lager sammen med NKI. Serien samler lærerike og inspirerende personer og samtaler knyttet til fagområder som er relevante for NKIs undervisning. I dag skal jeg, Silvia Seres fra Learn, sammen med fagansvarlig Anders Håkenstad hos NKI, snakke med Anne Siri Bekkelund fra Teknologirådet om fremtidens helse- og omsorgstjenester. Dette er vår tredje samtale, tredje leksjon i en serie. Vi har snakket om generell utvikling, og så har vi snakket om mennesker versus maskiner eller i samarbeid. Og nå skal vi snakke om regulering og spesielt rettet mot det å drive innovasjon på en måte som passer oss kulturelt og verdimessig. Og vi snakket ikke så mye om AI i forrige runde, Anne Siri. Du nevnte AI som i innledningen din, at det er en av de viktigste trendene fremover. Vi fokuserte litt mer på chatbotter, roboter, sånn praktisk verktøy nærmest, teknologi, mulig. Men AI er kanskje den sterkeste, kraftigste trenden i hvert fall. Og den trenger data, og data må samles, og vi har sett tre store dataplattformprosjekter i Norge, hvor vi ikke engang klarer å finne ut av hvordan vi kan dele helsedata. Hvorfor er det så vanskelig å lede innovasjon i helsesektor? Ja, det er et ganske stort spørsmål. Men det som du er inne på der, altså kunstig intelligens, artificial intelligence, AI, er jo et utrolig kraftig verktøy, og det er på en måte drevet fram av nye typer dataalgoritmer som det heter, som ligger bak, at du har utviklet teknikkene for at systemene skal kunne lære fra eksempler. Og eksempler, det betyr jo data, ikke sant? Helsedata i dette tilfellet da. Og det som er veldig vanskelig med helsedata er jo at det også er veldig sensitive data. Det er veldig personlig for oss. Det kan ha negative konsekvenser, store negative konsekvenser hvis det kommer på avveie, kommer i feil hender. Sånn at, og for at jeg skal kunne ha tillit til at for eksempel mine helsedata skal brukes for å hjelpe noen andre pasienter, så må jeg stole på at de tas godt vare på i bakkant. Og dette har vi jo masse regulering som skal sikre, men det er også vanskelig å navigere for de som skal prøve å få tak i og dele de dataene. Så det er en av de store utfordringene. Det er hvordan skaffe til veie helsedata for på en måte å lage disse spennende og viktige systemene, uten at du risikerer at folk ikke lenger vil dele dataene sine med legen sin, for eksempel. Så der må du finne balansen, og det er vanskelig. Så det er en grunn til at innovasjon på dette feltet er vanskelig. Det er mange andre grunner også, men det er i hvert fall den som jeg tror mange eksperter ofte trekker frem. Anders, du liker kontroverser, og synes at av og til blir vi presset inn i eller kanskje av og til blir mye innovasjon presset på oss. Og helse og helseledelse, det er noe av det vi ønsker å ha mest demokratisk kontroll over. Mm. Og det er så nært, og det er så livsviktig da. Så hva tenker du? Nei, jeg føler meg litt på dypt vann akkurat her, altså. Men det jeg kanskje har tenkt litt på i forhold til dette med i hvert fall med regulering og teknologi, det er kanskje at teknologien løper kanskje litt foran reguleringen, da, at vi skulle jo gjerne visst hva som kom, og så satt opp en regulering før det gikk ut av det helt ut av kontroll. Men nå så kommer teknologien nesten så fort, og den gir oss så mye kunnskap, og så fort vi kanskje ikke visste at vi kunne få tak i, da. Og så må man sette opp reguleringer i etterkant. Så der har jeg noen ganger tenkt på at det løper kanskje litt løpsk, da, som i hvert fall tunga rett i munnen. For eksempel hvis du får en smartklokke, da, de har jo sine mangler enda de, men hvis kunstig intelligens virkelig tar så av, og kan, altså hvis det virkelig liksom treffer der, så kan det jo, etter hva jeg har skjønt, så kan det ta så mye av, og vi vet nesten ikke hvor det ender, kommer utviklingen til å på en måte gå way above and beyond, da, og da tror jeg vi må gjøre litt mer enn å trykke godta på alle de der lange listene som kommer når du skal godta at smartklokka de skal få samle informasjon, eller
Hvis ikke så tror jeg det i hvert fall at legen kan sitte med for mye informasjon av hva du, hvordan du lever livet ditt til enhver tid, og det vet jeg ikke om alle interessert i, og litt som vi snakket om tidligere, der tror jeg det blir kanskje tett opp mot umulig å regulere når noen skal få lov å få informasjonen, og hvem som skal være med å vurdere, og hva man skal få da. Ja, en ting om legen din vet det, men en annen ting jo om Google og Facebook også skal vite det, og selge deg tilpasset markedsføring, fordi du har en eller annen utfordring som Google har funnet ut da. Det vel det litt som nå. Litt som nå, egentlig. Og, og dette tror jeg et veldig sentralt problem som jeg har lyst til å drodle litt med dere på. For Anne Siri, du startet med å si at ja, AI viktig, det sentralt. For at AI skal funke, så må vi ha data. Det å samle data problematisk. For vi må vite hvordan skal det brukes, og enda viktigere, hvordan skal det brukes mot oss i fremtiden. Og vi kommer tilbake til GDPR og etikk også i siste. Men her situasjonen. Smittesporingsappen, den første, den fikk mye kritikk. Jeg synes egentlig den var veldig fin. Også på sikkerhet. Folk var bekymret for at staten skal vite for mye om oss, og lokalisering og så videre, men vi ikke bekymret at Google og Apple og Facebook og Alibaba vet det samme om oss når vi ubevisst sender informasjon via våre telefoner til dem. Så kommer neste steg i problemet, så forventer vi likevel at norsk stat skal levere like gode og konkurransedyktige helsetjenester til oss som det disse folka kommer til å levere til oss om noen få år, men de har mye mer data om oss etter hvert. Særlig hvis vi ikke samkjører data. Så det litt sånn, hvis vi vil at vi skal få disse fantastiske helse- og omsorgstjenester fra staten, kanskje den må få lov til å samle data om oss for å lage dem? Anders? Jeg tenker en veldig essensiell del mellom det du sa der, mellom hva Google eller en eller annen nettplattform kan få lov å samle data for oss, og dette med covid-passet, da, det burde ikke liksom være liksom forskjellen, det at jeg kan velge å la Google samle en informasjon om meg, men det var spørsmål var jo om det skulle være tvang å la staten samle en informasjon om deg, og det synes jeg en ganske stor forskjell. En ting å frivillig gi opp informasjonen og la de og svare på at du synes det greit, en annen ting å ikke få lov, at det ikke frivillig lenger, og det mener jeg en viktig forskjell på de to tingene. Og jeg tenker at det helt fint at man kan melde seg ut frivillig, men det ikke sikkert man kan få pri i køen for å bli behandlet etterpå. Da. Altså, jeg tenker her det, eller det et sånt, en sånn liten tankefelle som jeg mener man fort kan gå i her, og det, eller ikke tankefelle, det mer noe jeg litt uenig i, da, dette med at så lenge alle eier sine egne data, så kan de gjøre hva de vil med dem, og det må være greit. Der jeg nok med på den restriktive siden at nei, fordi det at andre deler sine data med Google og Facebook, eller hvem det måtte være, det kan også ha negative konsekvenser for meg, eller for oss alle, for samfunnet som helhet. Dette gjelder jo ikke bare for helsefeltet, men man ser jo det at måten noen av disse sosiale medieplattformene har blitt brukt på, i manipulasjon av valg, for å piske opp hatstemning og så videre. Selv om folk har på en måte delt sine data frivillig med Facebook, så mener jeg at det et samfunnsproblem som gjør at det er legitime grunner til å begrense deres muligheter til å samle inn data, også selv om det på en måte var frivillig, da, eller samtykke i den grad det er reelt samtykke. Også, da. Men, og jeg mener der at det er mye, sånn, du må heller bestemme hva slags regler du skal ha, og så må du legge strengere regler på de som da kanskje ikke opptrer helt sånn vi ønsker i dag, altså de private, enn å liksom si at siden vi ikke greier å følge med på hva de private gjør, så må staten få lov til å gjøre det samme. Så der er det mener at der må man ikke gå i feil retning. Men det jo et problem, for eksempel for forskere som bruker veldig mye tid og krefter på å få tilgang til et datasett, og så får de for eksempel bare lov til å bruke det til å forske fram et nytt system. Men når de da skal ta i bruk det systemet på et sykehus, et helt sånn, kanskje blant annet det har vært noen spennende systemer på Sørlandet hvor de har jobbet med å nettopp skanne gjennom journaler for å finne lignende pasienter og den type ting, så får de ikke lov til å ta det i bruk. Så har de brukt masse krefter og tid på, liksom, og ressurser på å forske fram noe som virker, og så får du ikke lov til å bruke, fordi du brukte de dataene, så får du ikke lov til å, de var bare til forskning, de var ikke til helsehjelp. Og da tenker jeg sånn, der må man rett og slett bare, det må man fikse.
Der må man bare sørge for et bedre system. Og det er mulig, det må man bare gjøre, liksom. Ja, og så tenker jeg at du sier med bedre system, og så tenker jeg, hvis Nina har snakket om teknologi og at vi gjerne vil at det skal komme på banen, er det noe som er et problem i dag i helsevesenet, som jeg tror relativt velkjent, så er det at fra at noe dokumentert, eller i hvert fall det en konsensus om innenfor forskningen, som liksom i hvert fall nyskapende, om det krever at du har ny teknologi eller ikke, eller om det bare ny kunnskap og bare en ny behandlingsmetode, det kan jo variere, men fra det etablert til det, eller fra det på bordet til det en etablert praksis, i helsevesenet, så går det jo, altså jeg mener at det rundt 17 eller 18 år som på en måte gapet mellom det etablert til det faktisk ute i helsevesenet, og det jo, hvis det går an å få mer effektive metoder og få omsatt den kunskapen som kommer hele tiden da, til å bli en etablert praksis, og ikke at det såpass mye sirup som det nå da, og hva grunnen til det, vet jeg ikke hva, men det tror jeg ville vært en ny vinning da. Ja, her det jo veldig mye, altså hvis du tenker på altså mer over omsorgstjenesten og altså type velferdsteknologi som kan være kunstig intelligens, men det kan også være enklere ting, så har vi jo mange års praksis med at du får opp pilotprosjekter, spennende nye piloter, som da på en måte et prøveprosjekt i en eller annen kommune eller noe sånt, og så viser det seg at det ofte bare på en måte veldig avhengig av at det noen ildsjeler som driver det frem, og så piloten over, og så går alt tilbake til hverdagen igjen, og ingen på en måte har noe ansvar for å få tatt da, i bruk det som faktisk virker. Jeg synes dette her med farta veldig spennende, og spørsmål, ikke sant? Noen har veldig god tid til å vente, og det noen som det står om livet, ikke sant? Om dette fikses i år eller neste år, eller om det tar enda de 17 år som Anders snakker om. Og så det de som pusher det raskere enn det systemet bygget for, de tar veldig stor risiko på seg. Og jeg tror det der det ofte, også det budsjetteringen som vanskelig også, fordi vi har budsjettert for gårsdagens teknologi. Og det veldig vanskelig å finne steder i budsjettet. Du har nye kostnader, men hvem skal få lov til å skrive de besparelsene? Ja. Men det jeg skulle spørre dere om, hvem skal... Hvem lager denne teknologien og den innovasjonen? Både liksom, Norge versus utlandet, og teknologer versus helsevesenet. Og hvem burde det være? Hva tenker dere? Altså, vi vet jo hvem som satser de store pengene, og sitter på den store... Altså, nå tenker jeg spesielt på kunstig intelligens, da, det det jeg kan mest om og kjenner best til, og den siste rapporten vår handler om kunstig intelligens i helsetjenesten i Norge, så det på en måte der jeg henter eksempler fra, men det også de store teknologiselskapene gjør jo enorme investeringer i helse, og de har den regnekraften som du trenger for å lage disse modellene. Det etter hvert kjempemodeller, ikke sant, med milliarder av parametre, altså det så mye data og så mye crunching, og det rett og slett ikke så mange i verden som har den regnekraften, og det klart at da det så det ofte de som kommer fra teknologisiden, men svakheten deres jo da at de, som jeg har sagt noen ganger, og som vi skriver, at det ofte litt langt fra teknisk, liksom fra datalabben til, fra lab til klinikk da, ikke sant? De kjenner kanskje ikke den hverdagen til en sykepleier, hvis det en sykepleier som skal bruke disse tjenestene, så det er svakheten deres. Og dataene sine, ja, de får de fra mange steder, men de kan jo i hvert fall få dem fra det offentlige, så der har du en mulighet til å styre litt. Jeg lurte på, jeg synes jeg så på første, altså på forsiden på nettsiden deres, at det som du sa til å begynne med, at det dere som gir anbefalinger til, hva skal jeg si, til staten eller til helsesektoren om når de vil ha det og når de ikke vil ha det. Så kommer dere med råd og anbefalinger. Hva er det som på en måte er grunndannet grunnlaget og skal til for at dere faktisk sier at denne anbefalingen har vi nå, og den oppfordrer vi dere til å ta eller bruke? Eller sånn. Hva er det dere legger til grunn for en sånn anbefaling? Ja, vi baserer, når vi kommer med konkrete råd, så det basert på, som regel basert på arbeid i ekspertgrupper. Så det på en måte, da det en ekspertgruppe som stiller seg bak det rådet. Så du kan si... Når vi gjør den typen prosjekter, så ligner det liksom på en NOU, en offentlig uavhengig
utredningen er jo ikke, det er jo ikke det samme, men altså at der, vi samler en gruppe eksperter, gjerne de fremste i landet, og så kommer de med sine råd og anbefalinger. Så det er rett og slett basert på, på det enkelte prosjekt, på de som stiller seg bak det. Anne-Siri, kanskje jeg skal bare legge til, jeg var i teknologirådet et år, og den kanskje mest spennende delen av prosjektet, eller av det er hvor du definerer spørsmålet. Mm. Så Anders, ikke sant? Det er noe med at politikerne trenger også litt grann guidance på hva er det som blir de vanskeligste prioriteringene her. Og der er det veldig viktig å ha egentlig også, og så er teknologirådet veldig gode på å lage også disse her folkemøter, ikke sant? Hvor du prøver å samle, ikke bare fra toppen og ekspertene, ikke sant? Men hva er stemningen der ute? Og det gir veldig godt tilbakemelding eller feedback på verdigrundlaget for å kjøre. Og det er på en måte en av våre andre arbeidsmetoder, er jo nettopp involvering, gjerne bredt. Og vi gjør, og på helsesiden så tror jeg det er noe som virkelig både politikere, men også andre i helsetjenesten kan ta innover seg, at det å gi vanlige folk, vanlige pasienter og brukere, en mulighet til å virkelig si noe om hvordan de ønsker, se for seg at helsetjenesten burde fungere, det er liksom, det kan du nesten ikke få gjort nok av, og jeg tror i hvert fall ikke vi gjør for mye av det i Norge på dette området eller på andre områder, så det er Så vi har jo kjørt blant annet scenarioprosjekter om teknologi for demens, og vi har hatt med brukergrupper, altså pårørende grupper og så videre. Da. Det, akkurat det området er litt vanskelig med sluttbrukerne, men tilsvarende. At, og det, så det er på en måte den andre måten vi samler inn råd og, eller erfaringer, da, som vi kanskje mer er. Da. Og det tror jeg kan bli for helsefeltet generelt, at her skjer det så mye, og vanlige folk må få være med å uttrykke hva de føler og mener om hvordan det bør fungere. Dere, vi må avslutte nå snart, men jeg har et siste spørsmål, og ber dere komme med så korte svar dere kan. Og det er dette her med utdanning. Dette endrer seg så fort. Og hvordan skal vi putte det inn i førstegangsutdanning, og hvordan skal vi sørge for at folk ikke blir utdatert med en gang de er ute av døra? En ting som jeg tror jeg nevnte så vidt i vår første samtale, det er at jeg tror det å lære noen på en måte hvilke type risikoer, hvilke type muligheter er det som byr seg, var litt mer sånn generelt, for det vil ikke endre seg så fort. Det at de nye systemene er veldig avhengige av data, og at datagrunnlaget, at det kan gi noen risikoer, at du må være obs på at de ikke diskriminerer eller gjør liksom sånne dumme feil fordi altså, du bruker det på en annen gruppe enn denne var ment for. Altså, den typen risiko tror jeg ikke endrer seg så fort. Så det å lære litt om disse grunnleggende konseptene, og hvordan det liksom, at dette egentlig er liksom veldig avansert statistikk da, på en måte, det tror jeg kan være, det må man bare få inn, fordi det kommer ikke til å forandre seg med det aller første. Så det er i hvert fall et eksempel. Jeg tror, i og med at dette er et felt, både teknologi og kunnskap som endrer seg så mye hele tiden, så tror jeg for de som skal utdanne seg innenfor det feltet her, så tror jeg det handler mye mer om et mindset, og at du må være åpen og på tærna for å lære deg nye ting, og ønske å ta til deg det så fort det kommer. Mye mer enn at du må, hva skal jeg si, du kan ikke gå på skolen i 3 år og så tenke at nå er jeg ferdig ut her, så tenker jeg aldri plukke opp og lære noe nytt igjen. Så det å ha et mindset om å tenke at du må være på tærna der for å treffe på fremtidens helsevesen, det tror jeg kanskje er veldig så viktig som å faktisk lære det første gang. Hvis jeg skal oppsummere, det jeg har hørt dere snakke om nå, det er at vi har egentlig et felles ansvar for å tenke rundt innovasjon, for dette går så fort, og så har vi også et felles, egentlig demokratisk ansvar å fortsette å lære om dette her alle sammen. Tusen takk for en god samtale.